Når man spiller, gjelder det å være kjapp. Man må holde seg rolig og kul hele tiden. Det ikke noe tid til å nøle. Man skal konstant være på for å kunne henge med. Når jeg spiller, vil jeg være den beste. Jeg driter i hvor mange noobs jeg skal owne for å komme til toppen. Det ikke når jeg spiller håndball jeg snakker om. Det når jeg gamer.